For å få best utbytte av denne videoen, bør du ha sett VLF015, de 10 bud, i forkant. Hei sann, velkommen tilbake til vår levende fantasi. Liker du å spille kort? I dag vil jeg se alternativt på dette temaet. Hva er det vi egentlig spiller? Vi bruker de samme kortene om igjen og om igjen, men vi kan bruke de på så mange forskjellige måter. Deltagende spillere blir enige om hvilke regler som skal følges, og så er man i gang. Kortstokken har 52 kort fordelt på 4 sorter. Hver sort har tallene 2 til 10 og 4 såkalte billedkort. Så hva kan dette representere? Tallene representerer budene i Bibelen, og billedkortene representerer klassifiseringen av oss mennesker. La oss begynne med billedkortene. Nederst på rangstigen har du knekten, på engelsk Jack. Who is Jack shit, you ask? Many people are at a loss for a response. Jack betyr vanlig, og en jackplugg er en vanlig plugg. Jack kan også bety en vanlig person, så da blir pengepotten som blir samlet opp i et pengespill en jackpot. Og potten blir løst opp med de magiske tallene 777. Well, hello, Mr. Fancy Pants. I got news for you, pal. You ain't leading but 2 things right now. Jack and shit. And Jack left town. Over knekten har vi damen, eller dronningen. Damene har full kontroll over tøffelheltene og over de som lar seg forføre. I dyreriket er dronningen en mor og sjef til hele svermen. En illustrasjon på hvordan dette foregår kommer godt fram i dataspillet Starcraft. Queen of Blades. Broodmother Ryloth, hear me. Take your brood to Jontor 2. This is where the Dominion manufactures their newest ships. Destroy that world for the Swarm. It shall be done, my queen. You aren't Zerg unless you're under someone's control. Over damen har vi kongen. From a jack to a king, from loneliness to a wedding ring. I played an ace and I won a queen. I walked away with your heart. Mannen som alle elsker. 3 blind mice, see how they run. Where the fuck are they going? Å bli konge er noe annet enn at prinsen overtar når kongen dør. Oh, I just can't wait till that dies. Det handler om å opparbeide seg respekt og bli likt. Det handler også om å besitte en større kunnskap enn folk flest. Simba, let me tell you something that my father told me. Look at the stars. The great kings of the past look down on us from those stars. Really? Yes. So whenever you feel alone, just remember that those kings will always be there to guide you. En konge gjennomskuer forsøk på å bli kontrollert. How's he gonna pay for all of this? I have 20,000 Republic dactaries. Republic credits? Republic credits are no good out here. I need something more real. I don't have anything else, but credits will do fine. No, they won't. Credits will do fine. No, they won't. What, you think you're some kind of Jedi waving your hand around like that?
I'm a Toydarian. Mind tricks gonna work on me. Only money. Øverst på tronen ruver S-ene. S-kortet viser en stor A som en pyramide med avkappet topp. Det er fordi S representerer de som er på topp, og det er ikke mange. Because straight is the gate, and narrow is the way which leads into life, and few there be that find it. Det engelske ordet for S, ace, har fått en litt annen ordlyd for å ikke bli forvekslet med ordet ass. You are an ass! S stammer fra ordet essens, som er en filosofisk betegnelse som definerer din eksistens for den du er. Hvis vi sier, når han får sitte bak rattet, da er han i sitt ess, så betyr det at han lever sin essens. Han utøver den spesielle egenskapen han er født med. Jeg vil anbefale en gjennomlesning om temaet essensialisme. If it's not power, what is it you get from essence? Essence is change. Change is survival. Collect and live. Stay still and die. Vi er alle født med en essens. Håper du finner din. Det holder ikke at du eksisterer. Det holder ikke at du har kontroll. Det holder ikke at du har respekt. Det handler om at du er i ditt ess. At du bygger ditt alter av jord. Og at du finner den smale veien mot den lille porten. Du lurer sikkert på hvorfor jeg blander inn de 10 bud i dette. Og kortstokken har jo ikke tallet 1. Tallet 1 er ikke med fordi den ikke skal forveksles med S-en. For hva er første bud? Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke forveksle Gud med essensen. Er man veldig opphengt i sin egen essens, vil man føle at man er sin egen Gud, akkurat som ateismen. Dermed blir toeren et mektig kort, tross lavest verdi. Andre bud sier, du skal ikke misbruke Guds navn. Har du toeren, så kan du skille Gud ifra essens. Det er derfor toeren blir brukt som nøkkelkort i enkelte kortspill, som for eksempel kasino. Jeg synes navnet Idioten er et passende navn på det spillet, for folk skjønner ikke jack shit av hva som foregår. Toeren blir brukt til å nullstille valøren, og det er en påminner om hvem som er Gud. Tieren blir brukt til å feie unna alle kort som er spilt. I VLF015 viste jeg hvordan det 10. bud representerte kontroll og balanse. Det prøver å lære oss tallet 0. Jeg nevnte spillet kasino her i sted, og i tillegg til toeren, så har du også tieren som et nøkkelkort. 2 og 10 igjen. Og vi begynner med 4 kort på bordet, som et fundament å bygge på. Det 8. bud, du skal ikke snakke usant om din nabo. I kortspillet Vri 8-eren, hvis man legger på en 8, kan man fortsette spillet på en nabofarge. 7 representerer kompletthet og perfeksjon. Derfor er det så mange kortspill man får utlevert 7 kort. La oss se litt på de 4 fundamentale sortene. Kløver og ruter blir kalt minorer, hjerter og spar, majorer. Når vi ser på symbolene, så ser vi at hjerter og spar ligner veldig på de feminine og maskuline trekantene, og representerer da disse kreftene. Ifølge de som bruker kort til å spå med, har de ulike kortene sin betydning. Hjerter
er assosiert med emosjoner og elementet vann. Det er dermed ikke unaturlig at hjertere er litt følsom på emosjoner som framtvinger tårer. Vann holder liv i alt som lever, så du vil finne hjertere i yrker som har med omsorg og barn å gjøre. De har et stort hjerte. Spar er assosiert med elementet ild og representerer arbeid. En spar finner du gjerne på kontoret etter klokka 4. Det er elementet for overtid. En spar finner du også ute i hagen på ettermiddagen. Du kan godt kalle vedkommende for en arbeidsnarkoman. Ild representerer arbeid fordi de som ikke orker å jobbe mer, er utbrent. Ruter og kløver er annerledes krefter, altså minorer. Kløver er assosiert med elementet jord. En kløver er jordnær og hjemkjær. Liker å lese og studere for å utvikle sitt kunnskapsnivå. Du finner kløvere i yrker som rådgivere, konsulenter, eller som professorer og lærere på høyere nivå. Ruter er assosiert med elementet luft. Han er ofte rastløs og elsker å reise rundt i verden. Ruter, eller diamant, er også assosiert med penger og formue. Du finner rutere i yrker som er tilknyttet økonomi, som reiseledere, eller i et kasino. Pirater er også utmerkede rutere. Så hvis spådamen har rett, er da spadame en karrierekvinne? Er det derfor man ikke vil sitte igjen med denne, for det ruinerer kjernefamilien og fundamentet? Når du kjøper en kortstokk, så følger det også med noen jokere. Disse kan omformes til hvilket som helst kort, alt etter hva som er mest gunstig i situasjonen. Get out of my face, clown! Which one? Introduce a little anarchy. Upset the established order, and everything becomes chaos. I'm an agent of chaos. Makten til å kunne forvandle seg til en valgfri rolle er størst. Dette blir et kaoselement i forhold til orden, struktur og regler. Where other men blindly follow the truth, remember, Nothing is true. where other men are limited by morality or law, remember, Everything is permitted. Nothing is true. Everything is permitted. That is rather cynical. It would be if it were doctrine, but it is merely an observation of the nature of reality. To say that nothing is true is to realize that the foundations of society are fragile, and that we must be the shepherds of our own civilization. To say that everything is permitted is to understand that we are the architects of our actions, and that we must live with their consequences, whether glorious or tragic. Uten jokere er verden en plass styrt av struktur og regler, og menneskeheten blir roboter som følger alle regler slavisk. Instructions to fit in, have everybody like you, and always be happy. Step 1, breathe. Okay, got that one down. Step 2, greet the day, smile, and say, Good morning, city! Step 3, exercise. Jumping jacks, hit them. 1, 2, 3. Step 4, shower. And always be sure to keep the soap out of your ass. Shave your face, brush your teeth, comb your hair. Wear clothes. Oop, almost forgot that one.
You just couldn't let me go, could you? This is what happens when an unstoppable force meets an immovable object. You truly are incorruptible, aren't you? Huh? You won't kill me out of some misplaced sense of self-righteousness. And I won't kill you because you're just too much fun. I think you and I are destined to do this forever. Hvis man kjeder seg og ikke har noen å spille kort med, så legger man gjerne en kabal. Ordet kabal stammer fra det jødiske ordet kabala, og er en hemmelig esoterisk gruppering av mennesker med felles interesser. Gruppen jobber med å få gjennomslag for sine synspunkter, ofte gjennom metodikk som intriger eller komplott. Du hører gjerne etter et stortingsvalg at partiene jobber med å få kabalen til å gå opp. Det vil med andre ord si at de vil kartlegge fellesinteresser og finne metoder for å få gjennomslag for dem. Husk at valgprogrammet og prinsipprogrammet er eksoterisk informasjon. Hva som foregår på de hemmelige møtene er esoterisk. Så neste gang du legger en kabal eller spiller et kortspill, tenk gjennom hvilke roller kortene har, og hvordan reglene er definert. Ta godt vare på hverandre, på gjenhør. Everybody has a piece of the action. You know, the Hasids know something, the Buddhists know something, the Book of Mormon, there's something there. The mushroom was incredibly ungenerous on this point. It said nobody knows jack shit about what is going on. So it is for you, with your body as laboratory and your mind as worker in that laboratory, to find the way to reflux the alchemical gold. The only experience which counts is your own experience. Everything else is somehow handed down through social structures and political structures. It's irrelevant. If flying saucers were to land on the south lawn of the White House tomorrow, it would not matter to you as much as smoking DMT would if you did that tonight, because that's your experience, your conviction, you see. And I believe that the rebirth of paganism, the rebirth of archaism, the rebirth of psychedelic shamanism is coming at this moment because we are going to be involved in a historical meltdown. We have lost touch with our moral compass because we have lost touch with the Gaian mind. And this is not a metaphor. If you take these neurotransmitters, these exopheromones that connect you up with the natural environment, the Gaian intent becomes known. It's an act of feeling. If we could feel what we are doing, we would stop doing it. But we live in a realm of abstraction, excuses, incredible wealth, incredible levels of pampering and softness lie between us, the upper 5% of the intellectual and material elite on the planet, and the problems. I mean, how many of us have been to Bosnia or Rwanda or Somalia? These things are only images on a dehumanizing screen. If we could feel what we are doing, we would awaken to the mystery of each other and to the mystery of the historical process of recovering what was lost.